Hallo Sogn. Da står jeg her med trener for Sogndal FK Dame, Robert Hovland. De var i Haugesund i helge og enda med et 2-1-tap. Hvordan var kampen? Nei, det var en kamp som var veldig jevn. Det var en kamp der laget styrde hver sin omgang. Nå kommer de under 2-0 tidlig i kampen. Det blir vel tøft da? Ja, det er ikke noe gunstig å komme under 2-0 og så drive og jage en 2-0-ledelse. Selv om jeg synes vi ikke gjør det så bra første gang, så røyser vi oss veldig etter pausepraten og gjør en veldig god andre gang. Så det er vi godt fornøyde med. Hva blir det å sagt i pausen? Nei, vi snakket om det, at vi er nødt til å tåre å spille mer ball. Vi visste hva presta de kom med, og vi yngste at antall at stopperne tok rom selv, eller at det frispill til bekkene våre. Så da fikk vi mye bedre tid i andre omgang og hadde mer ro med ballen, og da kom det seg veldig til andre omgang. Hva er du mest fornøyd med etter kampen? Nei, jeg er mest fornøyd med at vi ikke gir oss, selv om vi ligger under 2-0 og vi nærmer oss, eller vi er vel på yvetid også, slik at når vi får redusering til 2-1 og fortsatt så står vi på, og vi får nesten en utligning like før fulltid der, så er det veldig stolt over jentene at det er måten det står på, og uansett liksom, hele kampen ut. Hva er det som skuffer deg mest på Haugalandet? Det skuffer meg mest er at vi tårer så lite med ballen som vi gjør i første gang, og de situasjonene der vi kan ta vare på ball, mye med ball, slik at det var det som skuffer meg mest er at vi var for dårlige med ball, rett og slett, valg med ball. Og så ble det en debut på lørdag. Keeper Lena Nesse Heggestad, hun får sin debut i mål. Hva synes du om da hun leverte? Nei, hun hadde en kjempegod debut. Og, ja. Tror hun var litt nervøs før i vik, og så var første kampen på dette nivået, men hun leverte verden hun. Hvor viktig er det å ha flere keepere som står frem? Nei, det er klart at når første keeperne våre var ute med en litt langtidsskade, og så ble andre keeperne våre syke og hadde eksamen og slik, så er det viktig at vi har en god tredje keeper som kan gå inn og gjøre jobb. Er det spillere som viser frem for Sogndal? Jeg synes Anna Grindaug gjør en veldig, veldig god kamp. Nå har de spilt 5 kamper og de har 5 poeng. Er det godkjent eller ok? Nei, vi skulle helst hatt 4 poeng til disse 2 uavgjorte kampene, synes jeg vi skulle ha vunnet. Og så er det skuffende å tape denne kampen mot Haugesund, for det er et lag som er like gode så, eller bedre enn så. Så det er klart at jeg helst har hatt poeng i den kampen også. Jeg er litt uheldig med dømmingen i den kampen, og, ja. Men samtidig så er ikke vi gode nok selv heller, sikkert. Ja. Men det er et lag som jeg mener at vi bør ta poeng mot. Nå har de spilt 2 bortekamper på rad, før de fikk utsett kampen mot Amazon Grimstad, og det er 2 tap. Hva skal nå gjøres for å rette dette og få en seier? Nei, altså, vi vet at vi er gode nok til å slå alle lag i divisjonen, og det er veldig små marginer. Hva som avgjøres er kampene, sier de kampene vi har tapt og noe sånt, så har vi tapt med 1 mål, slik at vi må bli bedre på fokus i alle situasjoner, for at nå får vi kamp også 2-1-skåringen der, eller 2-0-skåringen der, så er vi liksom ikke helt på nett, slik at det er små detaljer som avgjør fotballkamper, og da må vi ha fokus i alle situasjoner. Nå på lørdag, da venter Molde her hjemme. Hvordan ser du før den? Nei, det er vel en av seriefavorittene i lag med Viking, så det blir en knalltøff kamp. Molde er et veldig veldig godt lag, veldig aggressiv i spillestilen og gode å presse, slik at det blir en veldig tøff motstander. Du vet vel kanskje litt om dette laget. De møtte jo deg i en treningskamp i vinter. Ja, det er veldig godt besatt på alle plasser, slik at det er et veldig godt lag som spiller en slags 3-5-2-formasjon. Så vi vet jo hvordan det spiller, så får vi se om vi klarer å løse det og gjøre slik at vi kan vinne den kampen.
Hvordan ser troppen ut nå inn mot Molde-kampen? Nei, forhåpentligvis så blir Maja førstekeeperen vår klar til den kampen, slik at mest sannsynlig så har vi full tropp. Kanskje vi mangler en spiller som må i konfirmasjon til bror sin, slik at ja, men vi får se. Men da oppfordrer vi folk om å møte opp og fylle opp Fossegården campus lørdag, altså på pinsaften, og kampstart 13.00. Og jeg takker for praten, trener Robert Hovland. Takk skal du ha.